Herre president, jeg regner med at komitélederen vil få svar på mange av sine spørsmål i løpet av debatten. Jeg vil først få takke utenriksministeren for en svært aktuell, konsis og visjonær redegjørelse. Den var aktuell fordi den tok oss med inn i det som har preget verden de siste ukene. Den var konsis fordi den viet stor plass til kanskje den mest alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen vi i Norge har stått overfor siden den kalde krigens slutt. Den var visjonær fordi den trekker opp en ny politikk. En ny politikk som varsler flere taktskifter i Norges utviklingspolitikk. Taktskiftene innebærer en opprustning av vårt økonomiske diplomati, fremme av handel gjennom globale handelsavtaler, og å respondere på økt press mot menneskerettighetene. President, andre av Høyres talere vil komme inn på flere av disse spørsmålene, men jeg vil bruke litt tid på det historiske drama vi har vært vitne til de siste ukene i Ukraina. Jeg var selv i Kiev i NATO-partnerskapsregi i februar og traff representanter for opposisjonen, journalister, forskere og næringslivsfolk. Fortvilelsen over korrupsjon og vanstyre brakte folk til gatene. Situasjonen var da på bristepunktet. Kun dager senere overtok sorgen over de om lag 100 drepte demonstrantene og en lettelse over Janukovitsjs exit. Avtalen fremforhandlet med EU mellom Janukovitsj og opposisjonen ble aldri inngått. I stedet rømte Janukovitsj landet. Så opplevde ukrainerne at landet ble delt med makt. Innmarsjen og annekteringen av Krimhalvøya var aldri tema på Maidanplassen i februar. Sjokket over at en europeisk stat for første gang siden 2. verdenskrig med makt annekterte del av et naboland, har siden preget en hel verden. President, siden den kalde krigen slutt, har vi i stor grad sett en positiv demokratisk utvikling i verden. Vi er blitt vant til at vi bor i et fredelig hjørne. Vant til tanken om at det var den liberale nasjonalstaten som gikk seirende ut av den kalde krigen. Vi har sett færre kriger, færre konflikter, en mer samstemt internasjonalt samfunn med FN som samlende arena. Der land i tidligere tider beriket seg og gjorde seg innflytelsesrike gjennom militærmakt, erobring av land og gjennom å skape imperier og innflytelsesfærer, har vi etter den kalde krigen sett at fremvoksende makter har oppnådd vekst og utvikling gjennom global handel og samarbeid. De har oppnådd vekst og innflytelse nettopp på grunn av nye eksisterende verdensorden. Kina og India har for eksempel utviklet seg innenfor dette rammeverket. Vi hadde håpet og trodd at Russland var på samme spor. De siste ukenes handlinger setter spørsmålstegn ved dette. Så dessverre, president, ikke alle land har slått ring om demokratiet og rettsidealer. Russlands aggresjon vitner om en tankegang som ikke hører hjemme i det 21. århundre, og etterlater en liten tvil om at land som anvender aggressiv fremtoning skaffer seg flere uvenner enn venner. Og president, verdenssamfunnet har gitt Russland klar og unison beskjed. Annekteringen av Krimhalvøya er folkerettsstridig. Den internasjonale rettsorden, fornuften, om man kanskje vil seire til slutt, og det er ikke for sent for Russland å snu. Derfor er det nødvendig med sanksjoner mot Russland, russiske interesser og makthavere. Det er helt avgjørende for Norge at vi følger EU og NATO i dette. President, så er det også viktig at vi opprettholder et høyt nivå på forsvarsbudsjettet, og at vi får med oss andre NATO-land på dette. Neste ukes NATO-utenriksministermøte vil være viktig i så måte. For det er jo nettopp i lys av disse hendelsene vi må betrakte institusjoner som NATO. En forsvarsallianse som dypest sett er et bidrag til garantien for fredelig samhandling, i det som utenriksministeren i sin redegjørelse kalte en geopolitisk brytningstid. NATO er ingen anakronisme fra den kalde krigen. NATO beviser sin relevans daglig gjennom sitt handlingsmønster og sitt eksempel. Det var nettopp NATO som lanserte og praktiserte partnerskap for fred i 28 land.
Et viktig bidrag for fred og avspenning i snart 20 år, som Russland dessverre nå skaper usikkerhet omkring.